You can reach me by railway. You can reach me by trailway. You can reach me on airplane. You can reach me with your mind. Den høytidsstemningen i kirken er jo litt sånn rørende i seg selv. Men at en nære god venninne, som det så ut som det var, synger så flott i brudeparet, det er veldig rørende. Det som gjorde størst inntrykk under begynnelsen, jeg synes hun som sang, stemmen hennes, ble jeg veldig imponert over.